fått med en kamera gimbal fra Fairtech fra Kina. Det en treaksa håndholdt kamera gimbal til GoPro. Bryter til å slå på. Her USB for å oppgradere firmwaren inn i den. Kommer ferdig programmert fra fabrikken. Funker utrolig enkelt. Slår den på. Den stabiliserer seg selv. Så funker den på den måten at kameraet står alltid i vater hvis du ønsker det. Så uansett hvordan jeg rører den her, så kameraet i vater. Det ikke så mange grader den kan vinkles. Skal du snu kameraet, eller bare snu, så kommer kameraet egentlig sakte etter. Skal du filme for eksempel nedover, sånn at du ønsker å filme ned på bordet, så det en knapp her på baksiden som blinker. To trykk på den, så når jeg nå tilter gimbal nedover, så tilter også kameraet nedover. Så skal jeg filme oppover, så kan jeg tilte gimbal da oppover, og kameraet går opp. Den knappen igjen her for å få den tilbake til normal, et trykk på den, så det en stabilisator igjen. Holder jeg inn den knappen, at det begynner å lyse blått, holder den inn i 2 sekunder, så låser kameraet seg på ett punkt. Så når jeg holder den inn i 2 sekunder, slipper knappen, da har den låst seg på ett punkt. Så uansett hvordan jeg rører kameraet, så den låst. Det ganske mørkt allerede. Det veldig dårlig fotolys. Så om den klarer de 4K å levere noen bilder, det vet jeg ikke. Nå har jeg hatt denne kameragimbalen, jeg vet ikke, en måned snart, og har nå filmet en del med den, og ikke helt fornøyd, det jeg ikke. Men det sjelden jeg helt fornøyd med noe utstyr. Men sånn det da. Du vet, det skal funke i all slags temperatur, og ting som kommer fra Kina er vel ikke akkurat beregnet for 30 minus. Og her borte. Det sikkert elg her i skogen. Et elg i skogen. Flink jente! Flink jente! Såpass mørkt nu med tvilepotten for å takle det. Vi får se.